Hei alle sammen, og velkommen til en infovideo på min kanal. Jeg skal til SpillExpo, og jeg skal dit fra 11. til 13. november. Og jeg håper på at dere også kommer, fordi på SpillExpo så skjer det alltid mye kult og rått. Og det er også veldig mye å se på også. Jeg skal jo dit for å filme litt for Truls, jeg skal dit for å filme for min egen kanal, og så skal jeg dit for å treffe venner. Så det blir alltid veldig hyggelig når jeg drar til SpillExpo. En liten pluss ved å dra til SpillExpo i år, det er at det var der jeg traff Truls for første gang. Jeg traff jo han i fjor, så hvis jeg drar til SpillExpo i år som jeg skal, så er det ett år siden jeg traff Truls. Så det er litt sånn minner og litt sånne ting. Så er du på SpillExpo fra fredag til søndag, jeg tror det er datoen her, så er det bare å komme bort og si hei og hå, så ses vi. Nei, ha det.